Klimafrokosten som i dag må gå som et webinar. Hjertelig velkommen til samlinga med tema Grønn omstart etter koronakrisa. Mitt navn Anne Hjortveit, og jeg skal lede webinaret her i dag. Og jeg jobber i Norsk Klimastiftelse, som jo Norges grønne tankesmie. Og vi veldig glad for at 700-800 mennesker har meldt seg på her i dag, så det betyr at temaet noe mange opptatt av. Takket være Kavli-fondet, som har støttet dette prosjektet helt siden 2014, så kan vi invitere til gratis seminar som åpent for alle. Tusen takk for det, Kavli-fondet. Norsk Klimastiftelse har det fulle redaktøransvaret. Så til saken. Koronakrisen har jo store konsekvenser for Norge, både menneskelig og økonomisk. Og pandemien traff jo i en tid der Norge har utfordringer fra før. Oljealderen på hell, eldrebølgen på trappene, og vi skal omstille oss til et lavutslippssamfunn i tråd med målene i Parisavtalen. Og store deler av næringslivet trenger jo nå nødhjelp. Mye penger skal sluses inn i en rekke virksomheter. Pengene vi bruker bør bygge bro til den fremtiden som kommer, ikke til den fremtiden som var, skrev NHOs sjeføkonom Øystein Dørum i Dagens Næringsliv 31. mars. Det er lett å si, men hva betyr egentlig dette her? Hvordan sikrer vi at tiltakene og milliardene som nå legges på bordet og stilles til rådighet, bidrar til å få en grønn omstart og nører opp under aktivitet og arbeidsplasser som gir verdiskaping uten utslipp? I hvilke sektorer er det grunnlag for grønn vekst? Og så er det jo sånn at når man rår over veldig store midler, så rår man jo også over veldig store valg, med mulighet for å velge det som rett og det som ikke så rett. Noe kan være til stor hjelp, og noe kan være en bjørnetjeneste. Og akkurat det prinsippet synes jeg vi fikk veldig godt demonstrert i Dagens Næringsliv sin store artikkel om de 200 milliardene som skuslet bort av Equinor i USA, sånn som det ser ut nå. Penger har alltid en alternativ anvendelse. Og det er kanskje kjernen i det spørsmålet vi skal ta opp her i dag. Og derfor er vi jo så glade for at så mange reflekterte mennesker har kunnet stille opp og dele kunnskap og refleksjoner. Og to av dagens bidragsytere kunne ikke komme nå på morgenkvisten, så vi gjorde derfor et opptak i går. Og først så skal vi da ta den samfunnsøkonomiske innfallsvinkelen, og det er det professor Linda Nøstbakken som skal dra i gang. Så da er det bare å snurre film. Linda Nøstbakken, du er samfunnsøkonom og forskningsdirektør ved Statistisk sentralbyrå, og er jo fremdeles prorektor og professor på Handelshøyskolen i Bergen, i alle fall frem til august. Og du har også vært medlem av regjeringens ekspertutvalg for klimarisiko. Og fra ditt sted i samfunnsøkonomien, hva er de viktigste konsekvensene av koronakrisen for Norge og norsk økonomi nå? Det store bildet her er jo omtrent det samme for Norge som for andre land. Koronaviruset, og kanskje enda mer de tiltakene som er satt i verk for å bekjempe det, har jo på mange måter slått bein og under aktiviteten i mange bransjer. Mm. Du har en direkte effekt der det bare stopper aktiviteten. Folk snakker om at de har fått yrkesforbud, så du får ikke lov å produsere om du aldri så mye vil. Men i tillegg så har jo da store ringvirkninger, fordi de som ikke får produsert, de kanskje da etterspørre noe, de kanskje har folk i arbeid, og så brer dette om seg. Så, og da ser vi jo over hele verden. Så tiltak å gjøre produksjon stopper, så blir det en indirekte effekt, og da får du i sum at både tilbud og etterspørsel sier, og her blir rammet. Og så har vi jo de andre konsekvensene av det, så du også ser i alle land med mennesker som blir rammet av dette. Det er jo sykdom, så det er jo en viktig side. Men også alt som følger av de økonomiske effektene, som permisjoner, arbeidsledighet, og så møtes der usikkerhet om fremtiden. Så det er jo dramatisk. Og så har vi, som Norge, så alltid litt sånn annerledes landet, som de sier, ekstra rammet her av at oljeprisen har rast, som følge av at økonomien har svakket av. Mm. Og når vi har olje som er viktig næring, så skylder det også innover, både fordi at vi taper inntekter, statens taper inntekter, selskap og næringens taper inntekter,
Men òg selvsagt fordi arbeidsplasser blir ramma i den næringa òg. Vi kan ta dette med tiltak litt senere, men jeg hopper på dette som går på at vi de siste par månedene har opplevd en historisk bratt fall i oljeetterspørselen som følge av koronautbruddet med tilhørende kollaps i oljepris, som du da også var inne på. Og i spørsmålet om hva som skjer videre, virker det å være to slags skoler. På den ene siden så er det mange som tror at markedet raskt vil sprette tilbake til all time high, som jo kan være bra for en oljenasjon, mens på den andre siden så finner man de som mener at nå har man sett da, dette som kalles peak demand oil, altså at man rett og slett begynner å bruke mindre varig. At det da faller dette oljeforbruket, hva tror du? Det er gjerne lett å tro mye her, altså. Så oljemarkedet er jo alltid sånn at det er veldig lett etterpå å si hva som skjedde og hvorfor oljeprisen gikk opp eller ned. Og så er det veldig vanskelig å stå på en hvite dag og si hva som skal skje fremover. Da har vi jo sett gang på gang at folk tar feil, markedet tar feil. Og her med igjen all usikkerheten vi står overfor nå, så er det ikke lettere å si, det helst er vanskeligere enn andre tider. Så personlig så tviler jeg på at vi vil sprette opp til en ny sånn all time high pris. Det er stor volatilitet. Nå sakker de ned på produksjonen, da må de gjøre, for det er så låg etterspørsel. Da kan jo bety at hvis etterspørselen plutselig kommer tilbake igjen, så overraskende så tar det litt lengre tid før du får produksjonen på plass, og så kan du få en høy pris, men for en lite eller kortere tidsperiode da. Jeg tror uansett at det da er litt vel optimistisk hvis vi skal si heie på høye oljepriser, fordi det er så stor overskudd av tilbudsoverskudd nå. Så er det ganske kjapt å få det i gang igjen, tross alt. Ja. Men som vi vet, om den andre siden jo. ja, sånn er det. Men som vi vet, så vil jo oljas betydning for norsk økonomi, den vil bli stadig mindre. Det vet man fordi at man har tatt ut allerede mye av det som er på norsk sokkel. Og så viser det seg jo denne uka i avisen at det kanskje ikke er så lukrativt å investere norsk grunnrente rundt om i verden, jf. Saken i Dagens Næringsliv om Equinor og de 200 tapte milliardene. Får vi nå en raskere avvending fra oljeavhengigheten enn man kanskje tidligere kunne sett for seg? Ja, det vil jeg jo tro, for går oljeprisen ned, så avtar jo interesse for å investere i olje. Så bare da at oljeprisen nå er låg, vil jo gi da pushet. Og da ser vi vet jo også at oljenæring som andel av BNP i Norge har vært fallende over tid. Så det er jo en omstilling på gang, og da sjokket nå som har sitt, vil bidra til det. Og så er det i tillegg da, så skjer vi at vi nå sitter på nett sånn og snakker, og at vi har møte, for eksempel, der vi har reist rundt og møttes og brukt olje og drivstoff og hatt klimautslipp også, så kan vi nå, har vi nå lært veldig mange noe nytt. Så kanskje det kan gjøre at vi får en helt annen måte å gjøre business på, og så tar ned etterspørsel, så kan bli varig. Så da er jo jeg veldig spent på hva skjer. Enn så lenge er vi jo tvungen til å ha møtene på den måten, og så kan vi sitte og si at ja, men dette er jo utrolig effektivt, sånn skulle vi jo gjort mye mer av. Så blir det jo spennende da, når vi får friheten vår tilbake, og vi kan vel da sitte rundt samme bordet i samme byen og diskutere om vi fortsatt foretrekker å ta det på nett. Og det samme gjelder jo veldig mange andre områder, så har vi lært, tror jeg. Du har fått et sjokk nå med ny kunnskap og kompetanse og nye muligheter som åpner seg opp. Kanskje nye vaner som danner seg også. Og så blir det jo da ekstremt spennende å se om vi klarer å ta det beste fra dette videre, sånn at vi faktisk får en endring i etterspørsel som varer. Du har jo sagt i et intervju med Lars Jorsin på Energi og Klima at når krisepengene sitter løst, da må vi tenke oss om. Det vi gjør med dem må være gode investeringer. Og krisepengene har man jo sett tilgjengelig i Norge nå. Hvor må de plasseres? Så bare sånn, da så er jeg at normalt så vil du jo prøve, så bruker du en krone på et formål, så er det en mindre krone å bruke en annen plass. Du har ikke ubegrenset med midler å bruke. Det er alltid en kostnad, en alternativ kostnad. Og så er vi i den spesielle situasjonen nå, at det er et stort problem. Det er mye arbeidsledighet, det er mange ute i permisjoner. Det er veldig lett å gå inn og redde disse med å gi penger og sette i gang tiltak, stimulere etterspørsel, få ting i gang igjen. Men det er jo nettopp da, og alle heier jo på det. Vi vil jo alle komme over dette, og vi har jo sympati for det, sånn.
Men akkurat da så er det jo ekstra viktig å tenke seg om før du legger penger på noe. For det koster fortsatt noe at du bruker det på det heller enn det andre. Og når det er noe, det er dyrt å stå i en krise òg for Norge med stor sparebørse. Så da er det ekstra viktig å vite at vi har rett òg for å komme oss ut av det på en best mulig måte. Så da mente jeg der. Og så går det an å dra da inn. Vi snakker jo om olje og klima og omstilling og sånn, så gjelder det jo der. Jeg mener jo, du ser jo framover når du investerer. Du må jo tenke at de investeringene du gjør, skal gi mening om 1 år, om 5 år, om 20 år. Og da må du ikke se bare på fortid og hva var det vi hadde, og hva var det vi låste til sånn som det var. Og det finnes jo eksempel på at dette har gått galt før. Hvis vi går tilbake til f.eks. til 70-tallet, skipsverftsnæringa, så var krise, for ordrebøkene begynte å bli tomme. Og igjen, da er det arbeidsledighet, og du har lyst til å gå inn og redde arbeidsplasser, og så får de på plass en ordning. Skaffa de arbeid, sånn. Bygga skip igjen i Norge. Men det hjelpte jo ikke. Det var utsatte da, som måtte skje likevel, for det var en omstilling på gang. Og det gikk til mye færre verft og en annen struktur på den næringa. Og da utsette det istedenfor å ta det da, det er kostbart. Det er bedre å få, selv om det er vanskeligere, så er det enda bedre å ta det med en gang, heller enn å bare forskyve på det. Og i tillegg bruke penger på noe som du uansett er nødt til å gjøre om på seinere. Ja, så jeg skjønner det sånn da at du mener at man heller da bør styrke det sosiale sikkerhetsnettet for å ta vare på de som da mister jobbene sine, og så omskolere folk til bransjer som man vet man skal ha i et lavutslippssamfunn. Og så er det òg for meg viktig å si at det er jo ikke sånn at vi skal hetse oljearbeiderne. Det er jo fantastisk dyktige folk i den næringa. Nettopp derfor er det jo viktig at de òg må få lov å slippe til i andre næringer. Altså, det er jo ikke det de ikke får lov, men at de må ha Vi må få den kunnskapen de sitter på, den kompetansen de har, òg ut til å bidra til å bygge noe nytt. Så, og da å holde det i live mer, på et høyere nivå, mer aktivitet enn det som ellers hadde vært naturlig, da er litt sånn Ja, det er ikke sikkert det er det beste. Og så er det jo ulike syn her òg, sant. Og hvor langvarig dette blir, og hvor kostbart det er å få til en sånn omstilling. Og det er jo kanskje bedre å få en litt gradvis omstilling enn en sånn veldig sjokkartet omstilling. Så det er argument alle veier her, men ja. Men fordi koronakrisa har ramma næringsliv og verdiskaping hardt, så stiller jo, som vi har vært inne på, det offentlige opp med krisepakker. Og hvis du kan mye om finansiell klimarisiko. Hvis du ser det i det perspektivet, så risikerer man at penger tapes hvis man nå putter de feil. Man risikerer jo alltid at penger tapes hvis du putter de feil. Og det er jo nettopp derfor vi må tenke oss om. Og det som skjer rundt oss nå, med klima og den omstillinga verden er nødt til å gå gjennom hvis vi skal klare å nå klimamåla, det er jo formidabelt. Og hvis vi havner på den banen som verden bør prøve å havne på hvis vi skal klare dette, så vil det jo være en betydelig risiko for at du har valgt feil, hvis ikke du tar den over deg. Og så er det jo igjen en sånn diskusjon at ja, OK, kanskje vi skal bare Vi tror ikke at verden klarer det. Så da rigger vi oss for en mer sånn pessimistisk bane. Så kan vi jo si da kanskje er det fornuftig. Men personlig så syns jeg jo det er litt sånn Jeg er ikke sikker på om jeg kjøper den, da. For jeg tenker hvis vi mener at vi vil nå et mål, så må vi gjøre vår del for å nå det målet. Ellers så kan vi ikke peke på alle andre og si at de gjør det heller ikke. Men da er vel mer sånn skulle jeg si syn, politikk kanskje til og med, og da vil vi jo ofte ikke blande inn i akademia, men ja. Det gjorde du nå, og det var veldig bra. Tusen takk skal du ha, og velkommen Ja. igjen. Ja, det er dyrt å utsette helt nødvendig omstilling, var beskjeden fra Linda Nøstbakken. Og av og til så er det fornuftig å se seg selv litt utenifra, eller kanskje sitt eget land eller sin egen bedrift. Og derfor har vi reist til Danmark og fått en prat med Connie Hedegaard, som kommer her, og som jeg presenterer i starten av denne filmen.
Conny Hedegaard, du er jo styreleder i den danske tenketanken Concito, og så var du EUs første klimakommissær, og dessuten en av to som utgjorde regjeringen Solbergs ekspertutvalg for grønn konkurransekraft, sammen med Ida Kreutzer i Finans Norge. Og du kjenner jo Norge godt, næringsliv og politikk. Og hvilke råd har du når det gjelder utformingen av krisepakkene som næringslivet trenger i kjølevannet av denne koronakrisen? Jeg tror at rådet til Norge er det samme som til alle mulige europæiske lande. At det, der det gælder om, det er, at det man gør, ikke går i modstrid med at nå klimamålene. Så noget af det første, jeg synes, man skal gøre, når man har en paket eller tænker at tage et initiativ, det er at se, hvordan virker det positivt eller negativt i forhold til at nå vores klimamål. Og så synes jeg, at man skal vælge tiltag, som både gavner væksten og jobbene, og også gør noget af det, man alligevel skulle gøre, når det gælder om at nå klimamålene. Med andre ord, at man også tænker i no regrets. Der er ting, som man ved, man skal gøre i alle tilfælde for at nå sine klimamål. Og det er jo kunsten nu at prøve at få det med ind i alle de mange, mange offentlige penge, vi bruger på den grønne genstart, altså på at genstarte og recover vores økonomier. Så det synes jeg virkelig, man skal. Der er jo en kæmpe stor diskussion. Skal man stille vilkår? Skal man stille betingelser? Og jeg kan godt forstå, at hvis man er en sektor, der har det rigtig, rigtig svært. Hvis man er næringsliv, der har det rigtig, rigtig svært. Så kan man jo næsten ikke overkomme os at skulle tænke på grønne betingelser knyttet til de forskellige pakker. Omvendt så mener jeg jo set fra et skattebetaler synspunkt, så er det jo for kortsigtet, hvis man nu giver en masse penge ud, og så bagefter skal til at komme med alle klimakravene. Hvordan kan man så kombinere de to ting? Og det tror jeg, man kan ved, at man kunne gøre det til en betingelse, hvis man skal have penge fra staten til recovery nu, at man som minimum har en plan for, hvordan man efter krisen vil levere sit bidrag til klimaudfordringen. Så man altså laver en faseforskydning. Man kan gøre, at man får nogle penge i år 0 og i år 1, og så har man allerede nu planen for år 2, år 3, hvordan vil vi så begynde at håndtere vores klimaudfordringer. Så det er også da ditt svar på hvordan man kan sikre at disse krisetiltakene ikke bidrar til å forsinke energiomstillingen? Jamen det er jo præcis det, der er utfordringen og udfordringen nu. Man kan også komme til at lave sådan et lock-in af den svarte økonomi i stedet for den grønne økonomi. Og det er jo set fra vores allesammens synspunkt som borgere en rigtig, rigtig dårlig idé. Så at tænke det sammen. Jeg er helt opmærksom på, at det er langt lettere at sige end at gøre. Og jeg kan godt forstå, at næringslivet de kan synes, at det kan vi ikke overkomme i den her meget, meget hårde situation. Men det er jo så lige præcis det, man har det politiske niveau til. At prøve at tænke på tværs og indtænke kompleksiteten i de tiltag, man gør. Så tror jeg også, man kan gøre noget af det, som jeg jo kan se, at også Erna Solberg har været ude med, at man kan styrke innovationen, flere ressourcer til Innova og nogle af dem, der skaber strategisk innovation. Og jeg tror også i Norge, man har jo en ret god tradition for offentlige indkøb. Og der tror jeg også, der er noget, hvor det offentlige kunne hjælpe også de små og de mellemstore virksomheder, der skaber noget innovation ved at trække flere grønne produkter hurtigere frem på markedet. Jeg tror, der ligger noget i den indkøbsmuskel, som det offentlige har. Ja, den er stor både i Norge og Danmark. Men hvordan vurderer du EU sine positioner i dette arbejdet nå? Altså, jeg tror, en af de nærmeste dage, så får vi en meget stor pakke fra EU i udspil. En kæmpe stor recovery package. Så vidt jeg har forstået, så er det omfatte 2% af bruttonationalproduktet i EU. Med andre ord, det er jætte, jætte stort. Og der håber jeg og tror jeg også,
at de kombinerer hensynet til The Green Deal, klimatmålene og også digitalisering, så man altså prøver at bruge denne her vældig, vældig alvorlige krise til at skabe et nyt afsæt for en ny industripolitik i Europa. Så man altså om et år, om to år, så har man brugt denne krise til at lave et stort kvantespring, både på den grønne dagsorden og også når det gælder digitalisering. Og det mener jeg er den intelligente måde at gøre det på. Det er vanskeligt at være politiker i de tider her, fordi presset fra næringsinteressen er veldig stort, og kanskje særlig i et oljeland som Norge. Det kræver mye av en politiker. Hvad tænker du om det? Jo, det gør det. Til gengæld kan jeg jo også se, at der er nogle politiske ledere, der i den grad er trådt i karakter under denne her krise. Der er også nogen over vestpå, der ikke rigtig har gjort det, men der er nogen, der i den grad har gjort det, og jo, hvor vi sådan set har set, at hvis man tager lederskabet på sig, så kan man sådan set få befolkningen, for eksempel i de nordiske lande, man kan få folk til mange ting. Man kan få folk til at ændre vaner og adfærd på en måde, som vi for bare kort tid siden havde troet var helt umuligt. Men det kan man godt, når man forklarer folk, at det er urgent, at det haster, og begrunder ordentligt, hvorfor de her tiltag er nødvendige. Så jeg tror, at vi har en oplevelse lige nu, og jeg tror også, at de politiske ledere har en oplevelse lige nu af, at når de tager ansvaret på sig, så kan de faktisk få opbakning fra borgerne, fra vælgerne, også til svære, ganske svære beslutninger. I Norge så tænker man, at det er vanskeligt, fordi man er en oljenation, men det findes jo også andre europæiske land, som står midt oppe i det. Polen har en veldig stor kulindustri, og Tyskland skal omgjøre både sin energiforsyning plus sin bilindustri. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tror, at denne her krise, den viser, hvad det betyder at være resilient, altså at have robuste samfund, have robuste økonomier. Og den viser også prisen, omkostningen ved at ignorere advarsler for forskerne. Altså, vi har jo i lang tid hørt, der kunne være risiko for en pandemi. Vi har i lang tid hørt, I skal tage klimatruslen på alvor. Og man har ligesom tænkt, ah ja, nu har vi set, at det er altså, det har en meget høj pris økonomisk og menneskeligt, hvis man ikke reagerer i tide. Og det er ligegyldigt, om man er tysk bilindustri, eller om man er dem, der står for den polske kulindustri, eller om man er dem, der skal skabe fremtidens job i hele Europa. Og på en eller anden måde tror jeg, at vi måske på grund af den her krise har fået lidt mere øje for alvoren, og også det der med, at vi kan ikke kun hoppe fra tue til tue med små incremental changes. Altså, vi er indimellem også nødt til at ture tænke lidt mere langsigtet og være lidt mere modige, når det gælder at lægge en retning og holde den, og ikke bare sætte fine mål, men rent faktisk også at omsætte det til praktisk politik. Og jeg tror så også, at det vi ser i denne her tid er, at vores politikere og vores erhvervsliv får øjnene op for, hvor meget man er nødt til at arbejde sammen. At man har brug for hinanden. Og der håber jeg også, at der er en lærer, der rækker på den anden side af den krise. Du var lidt inde på det, at verden ser anderledes ud. Tror du, man kan forvente varige, hvad skal jeg sige, adfærdsændringer hos både folk og politikere og næringsliv? Det er jo svært at vide, hvor langt det her holder, men jeg tror nu ganske mange af os gør os nogle tanker i disse måneder sådan om vores liv og vores værdier, vores prioriteringer. Jeg tror også, at nogle af os har fået øjnene op for, at vi kan faktisk godt leve uden at flyve og fare rundt hele tiden. Jeg tror, at sådan noget som retningsrejse, virtuelle møder, som vi har nu her, det er kommet for at blive.
Jeg tror, at vi vil se meget mere fleksibel måde at gå til vores arbejde på. Det er ikke sikkert, at man behøver at sidde på sit kontor 5 dage om ugen. At man kan være koblet op et par dage, og så kan man møde fysisk ind nogle dage. Det kan ændre transportmønstre. Det kan spare i øvrigt også noget CO2 osv. Altså, jeg tror, der er en mulighed nu, en anledning til at gentænke plejer. Noget af det, vi slet ikke kunne forestille os, skulle ændres, det har vi pludselig set, at det kan vi ændre, og vi kan faktisk godt leve med det. Hvad gør Danmark i den situation, man er i nu? Det er jo stadigvæk, the jury is still out, tror jeg, fordi vi skal har stadigvæk til gode at se, at der nu kommer virkelig en grøn genstart. Men hvis man lytter til de ledende politikere, inklusive til regeringen og ministeren og statsministeren, så vil man bestræbe sig vældig meget på, sammen med næringslivet, at lave en grøn genstart. Og det er stadigvæk en meget, meget stor prioritet. Det er faktisk sådan, at lige før vi lukkede ned i Danmark, så afleverede 13 forskellige næringslivssektorer deres vejkart til en grøn omstilling, inspireret af det, vi lavede i Norge i sin tid omkring udvalget for grøn konkurrencekraft og alle de vejkart, der blev lavet i Norge. Og det vil sige, at der ligger et meget stort materiale der, som er konsolideret i de enkelte sektorer, som regeringen kan tage fat i nu. Rigtig mange konkrete forslag og idéer. Og det er håbet, at man nu kan bruge det også til at finde exit-strategien i forhold til denne her krise. Og så har vi altså set under krisen i Danmark et meget, meget tæt samarbejde mellem mange partier. Og det er vi jo i hvert fald nogen, der krydser fingre for, at det kan blive ved med at holde. Og jeg tror også, at næringslivet har synes, at de har været i god dialog med det politiske niveau, og der ligger der også noget at bygge på i krisen viderefra. Da var det Conny Hedegaard med sit blik fra Danmark, og hun er i gang med et vigtigt arbejde for Europakommissionen, som gælder klima, sammen med blandt andre Per Espen Stoknes fra Norge, som vi skal træffe lidt senere her i dag. Da får vi prøve på næste mand. Vi er jo veldig heldige i dag, for vi blev kontaktet av Opinion, som har en akkurat fått ferske tal på en ny undersøkelse som de har haft ute, som går på bærekraft og grøn omstilling. Så det hadde det jo vært prima om hun var med. Ja, det synes jeg ser deg i ruta. Anders Bjartnes forsvant, men han har en tendens til å dukke opp igjen, så det er jeg ikke så redd for. Mia Harbo, du er jo da rådgiver i analysebyrået Opinionen. Og dere har jo da nettopp, altså jeg tror det er den aller ferskeste rapporten dere har, har dere gått igjennom eller spurt folk om hvordan de stiller seg til bærekraft og grønn omstilling. Så da kan vi egentlig bare si det sånn at det du får ordet og forteller hva som var resultatene der. Vær så god, Mia. Takk, Anne. Da regner jeg med at presentasjonen også dukker opp snart. Der, ja. Tror... Håvard, du må få presentasjonen til Mia opp. Da tror jeg minstanten at vi fikk en feil presentasjon, så derfor vi bare... Ja, jeg ser det. Jeg kan bare si litt kort om meg så lenge, da. For, ja, som andre det. Så var jeg jo fra Markedsanalysebyrået Opinion, og vi har akkurat ferdigstilt en rapport om forbrukere og bærekraft. Og det er basert på den rapporten jeg skal snakke litt om hva folk flest tenker om en grønn omstart. Så fort jeg får opp presentasjonen min, skal jeg vise dere litt tall fra undersøkelsen og diskutere litt hvordan det påvirker hvordan myndigheter og næringsliv kan reagere fremover. Da, mens jeg ser om vi kan få opp denne gode, hva skal jeg si, denne gode presentationen som du har forberedt, så bare må jeg spørre deg om en ting. Hvor mange er det dere har spurt i denne undersøkelsen? Det er 1004 respondenter, så det er et landsrepresentativt utvalg. Så det representerer, tallene jeg presenterer i dag, representerer da befolkningen som helhet.
Og hva er aldersgruppen på de dere har snakket med? 15 år oppover. Har dere gjort denne undersøkelsen flere ganger, eller er det første gang i år? Første gang med akkurat dette temaet i år, men vi har jo også mange kundeundersøkelser som vi kan sammenligne med. Og så er det jo andre som har gjort lignende undersøkelser før oss, så det er jo litt interessant å sammenligne med tall fra for eksempel Cicero sin rapport. Så det er mye interessante funn som kan sammenlignes da med tidligere undersøkelser. Men det som er spennende med denne type undersøkelser er jo hvis man gjør det med ett års mellomrom, for eksempel for å se på endringene i befolkningen. Ja, og det er litt av det vi har planlagt, at man kan gjøre dette som en årlig oppdatering av rapporten for å se hvor vi er på vei. Og så har vi også stilt spørsmål nå under koronakrisen, som jeg tenkte å sammenligne med rett før koronakrisen, akkurat på det mest interessante spørsmålet her, da, tenker jeg. Men det kan vi snakke mer om etterpå. Jeg tror den, nå tror jeg vi har funnet den flotte presentasjonen din, så da er det bare å sette i gang. Ja, som jeg sa da, skal bruke funnet fra rapporten til å snakke om hvordan folket stiller seg til grønn omstart. For kanskje så tenker jo folk at det kun er de unge som er opptatt av klimaspørsmålet, eller bare folk i de største byene. Men vi har funnet at folk flest er med på en grønn omstart, både for seg selv og for næringslivet. For nordmenn er ganske bekymret for konsekvensene av klimaendringene, og mange har høye ambisjoner på egne vegne fremover. I undersøkelsen vår så var det 8 av 10 i befolkningen som svarer at de har ambisjoner om å leve mer bærekraftig og da også mer klimavennlig i årene fremover. Og dette fører jo til at det blir en stadig større oppmerksomhet eller ønske om løsninger som underbygger dette ønsket om en mer bærekraftig livsstil. Og så vet vi også at de som allerede tar bærekraftige valg for seg selv, de har også større krav og forventninger til omgivelsene sine, inkludert næringsliv og myndigheter. Så hvis man trodde på en måte presset på å gjøre riktig valg, riktig klimavalg i dag var stort, det kommer bare til å øke i tiden fremover. Og så et annet på en måte bevis på at flertallet er med på en grønn omstart, er andelen som mener at klimaendringene er reelle. For i media så får man kanskje inntrykk at nordmenn er veldig polarisert i klimaspørsmålet, men virkeligheten er at man er relativt enig. Som dere ser av grafen på siden her, så mener kun 3% at klimaendringene ikke er reelle, og sammen med de 2% som ikke bryr seg, så er egentlig den andelen forsvinner liten sammenlignet med alle de røde søylene til sammen. 9 av 10 mener at klimaendringene er reelt. Og hvis vi konsentrerer oss om de to søylene lengst til venstre, så ser vi at i dag, 10 år fram til 2030, så mener allerede 5 av 10 at det enten allerede er krise, eller at det haster å gjøre noe med å stoppe klimaendringene nå. Og så tenker jeg jo da at jo nærmere 2030 vi kommer, jo flere konsekvenser vi ser og kjenner i nærmiljøet vårt, jo flere kommer til å ville føle dette akutte behovet for å gjøre noe. Og så har vi også spurt litt sånn, hvordan vil man, eller hvordan tenker folk at vi skal løse denne klimakrisen, eller stoppe klimaendringene. Og der ser vi at halvparten av befolkningen mener at det er alle, ned til hver enkelt person, som skal gjøre sitt for å bidra. Og det betyr jo da at det ikke er enten enkeltpersoner, eller teknologi, eller andre. Det er et fellesskap som vi skal gjøre alt man kan for å stoppe. Og det gjelder jo da også myndigheter. Og vi spurte da, spørsmålene ble stilt i februar,
Og vi stilte spørsmål om man mente myndighetene nødt til å innføre strengere reguleringer for å tvinge folk og bedrifter til å leve mer bærekraftig. Og som dere ser, 6 av 10 sier seg enige i dette. Og bare merk at ordet tvinge er uthevet her, for det er akkurat sånn spørsmålet ble stilt til befolkningen, og derfor er det kanskje ekstra oppsiktsvekkende at såpass mange er enige i akkurat dette da. Og så tenker kanskje noen at ja, men dette var jo i februar, og nå er vi midt i en koronapandemi. Og for å på en måte stille ned det, så stilte vi befolkningen spørsmål om noe av det samme, også midt under krisen. Og jeg vet ikke hvor mange av dere som fikk med dere denne artiklen på NRK på mandag, men der var det min kollega Sunniva Kilsti som viste vårt spørsmål og sa at regjeringen, eller folk vil at regjeringen skal vise samme handlekraft i klimakrisen som i koronakrisen. Og spørsmålet vi stilte da, det lød sånn her, om myndighetene bør innføre reguleringer for å stoppe klimaendringene på samme måte som de har gjort for å stoppe spredningen av covid-19. Og som dere ser da, så er 34% av befolkningen enige i dette, samtidig som 21% er nøytrale. Og når vi vet da at pandemien tærer såpass på både folk, på samfunn, på næringsliv, så er det jo kanskje ekstra interessant at såpass mange som halvparten av befolkningen mener at myndighetene bør være like strenge når de skal innføre tiltak for å stoppe klimaendringene. Enten så er de på en måte fullstendig enige i dette, eller så er de nøytrale og aksepterer at myndighetene gjør det. Og det er egentlig dette jeg skal fokusere på i dag, men så vil jeg også vise dere hvilke mål vi i Norge eller nordmenn mener det er viktigst å oppnå. Og som dere ser her, det er rent vann og gode sanitærforhold, ansvarlig forbruk og produksjon, og det å stoppe klimaendringene. Så konklusjonen på dette liksom korte sammendraget av noe i rapporten, er at utfordringene er jo ikke om man skal satse grønt eller ikke, men hvordan og på hvilken måte. Og det tenker jeg at de andre i panelet er minst like gode på å diskutere, og man får gode innspill der. Men bare vit at man har befolkningen, eller flertallet i befolkningen, i ryggen på de grønne tiltakene man innfører. Så det var meg, Anne. Skal du ha? Jeg må si du var veldig sporty her i starten, for dette er jo første gang vi har klimafrokost som webinar, så jeg synes du tok det veldig sporty dette her. Men det som var veldig oppløftende, som du også sikkert synes er oppløftende, det er det at det er endringer fra tidligere tider i Norge, at folk skjønner nå at man må gjøre noe for å møte klimaendringene. Så det som jeg håper på er at vi kunne hatt deg med hvert år på klimafrokost, og hvis jeg skal gjøre denne undersøkelsen hvert år, at du kan være med da og presentere, sånn at vi også ser fra år til år hvordan dette endrer seg i befolkningen. Og denne undersøkelsen må vel rett og slett være veldig god å ha i ryggen for de politikerne også, som kommer senere her på klimafrokosten i dag. Per Espen Stoknes, er du med fra BI eller hjemmefra, så hadde det vært prima om du koblet deg på. Der er du. Det var utrolig flott, for Anders Bjartnes har kommet opp igjen, men du er jo der som trådløpnesk, og det er prima Per Espen Stoknes. Da kan vi egentlig bare begynne samtalen. Du fikk jo med deg tallene fra Mia fra Opinion her nå. Yes. Det er jo ganske oppløftende. Ja, kjempeoppløftende. Jeg har også forberedt meg hele uken med koronasveisen her til seminariet. Det vokser stadig vekk. Jeg tror du har forberedt en hel måned etter sveisen og dømme, men vi kan...
Vi kan egentlig bare gå rett på sak, Per Espen, for du jo, for å introdusere deg da, så jo du både forsker, du økonom, og du psykolog, og det jo en god mix, og du driver med masterkurset Grønn vekst og konkurransekraft på Handelshøyskolen BI. Og temaet i dag jo grønn start etter koronakrisen. Og du har tatt det ordet for det som du kaller for grønn vekst etter koronakrisen, og det høres ut som grønn omstart. Men hva grønn vekst, og hva det som skiller det fra annen vekst? Det har jo vært veldig uklart i den offentlige debatten lang tid, så vi har gjort et forsøk på å klargjøre det. Og både OECD og UNEP og Verdensbanken har, og Europakommisjonen har sine lange og kronglete definisjoner. Derfor tenkte jeg at det på tide å komme opp med en veldig kort og klar en. Og da kom jeg ned på 4 ord etter mange års jobb. Og det mer verdiskapning, mindre sløsing. Det har med å gjøre at på 1900-tallet så var det en veldig tett sammenkobling mellom ressursbruk og økonomisk verdiskapning. Så i snitt så var det 1 kilo mer ressurser i bruk per 10 kroner i verdiskapning på 1900-tallet. Så det kaller vi en tett kobling, sammenkobling. Og grønn vekst handler om å koble de fra hverandre, slik at vi kan ha økt verdiskapning med nedgang i bruk av ressurser målt i tonn. Så definisjonen på grønn vekst må ha både et pengeaspekt og et ressursaspekt, altså kroner per tonn. Og hvor fort må det endre seg for at vi skal ha en reell grønn vekst? Og det mye av det som vi har jobbet med. Så en litt mer utvidet definisjon altså at du har økt verdiskapning fra økonomiske aktiviteter som samtidig tar ned det samlet fotavtrykket. Og det ikke bare ressursbruk, men det fotavtrykket som viktig. Og i klimasammenheng jo da særlig CO2-tonn. Så alle bedrifter da, som bidrar til at du får en rask stigning i verdiskapningen, kombinert med en rask nedgang i ressursforbruket, de har grønne jobber, de har grønne prosjekter, og de vil være grønne bedrifter. Det betyr at man må både rapportere, planlegge og budsjettere for ressursforbruket på samme måte som vi har planlagt og budsjettert med penger i over 100 år. Så det en ny retning for økonomisk vekst. Målbart, etterprøvbart, planleggbart, og ikke minst krever det en endring i ditt investeringer. Vi investerer for ressursproduktivitet og ikke bare arbeidsproduktivitet. Når du sier det sånn, Per Espen Stoknes, så høres det tilforlatelig og enkelt ut, men for en del så jo dette helt nye tanker, og vi jo vanedyr. Og vi jo ikke vant til å tenke på sløsing, sånn som du forklarer det nå. Kan du fortelle litt mer eller komme eksempler på hva du mener med sløsing og hvordan det henger sammen med grønn vekst eller den veksten du ser for deg at man må bygge opp under etter koronakrisen? Veldig gjerne. En studie fant at det 3 sektorer som står for ca. Halvparten av verdiskapningen, 60% av jobbene og halvparten av husholdningsbudsjettet til europæere, og det mat, mobilitet og bygg. Alle de 3 sektorene, så finnes det masse systemisk sløsing, på den måten at 90% av alle ressursene vi tar fra naturen, de blir til avfall med null verdi eller negativ verdi etter 1 eller til og med ingen gangs bruk. Hva tenker du på da? Ta mat. Hvis jeg stikker på Mac-eren og kjøper en Big Mac, og da kan jeg vite at ca. 10.000 kalorier har gått med fra avlingen til å lage de 500 kaloriene som blir næring for meg. I tillegg har jeg gått med ca. 2,5 kilo med CO2. Hvis jeg i stedet for stikke innom en annen sjappe som har plantebasert burger, gjerne med økologiske ting ved siden av, men det er ikke så farlig. Uansett så har det plutselig gått ned fra at du mister 95% av kaloriene på veien fra avling til munnen min, til bare 50%. Altså du trenger bare 1000 for å lage en burger på 500 gram, 500 kalorier å spise. Og CO2-utslippet har gått ned fra 2,5 kilo til 0,2. Du har fått en 90% forbedring i ressursforbruket
ved å skifte karbonproduktiviteten ved å skifte fra en tradisjonell burger til en plantebasert burger. Et annet eksempel er mobilitet, den andre store verdikjeden. Hvis du virkelig analyserer hvordan energien brukes i biler, så finner du et forbausende høyt nivå av sløsing. Cirka 80% av energien blir borte på vei bare til å drive bilen fremover, men bilen er jo hovedsakelig 2 tonn med stål og gummi, og det da å flytte en person fra A til B, det, da brukes det bare 1% til å flytte personen, mens 99% går med til å varme opp lufta og flytte luft og varme opp stål og gummi og den type ting. Så både mat, mobilitet og bygg, så finnes det forbausende høye nivåer av sløsing, som er systemisk, det er planlagt. Det er sånn vi har gjort det på 1900-tallet, fordi vi optimaliserte kun for arbeidsproduktivitet og ikke for ressursproduktivitet. Og den nye retningen innenfor vekst på det 21. århundre vil si at vi tar tak i alle de her sløsende systemene og bygger dem nye, slik at vi får mer verdi, mer nytte, mer sluttbrukereffektivitet, med mye mindre sløsing av de ressursene vi tar ut av naturen. Det må vi gjøre på en lønnsom måte. Så det å skifte innovasjon her fra bare å være fokusert på kostnadsreduksjoner inkrementelt, altså at hver enkelt bedrift, for eksempel du fikler på den motoren og gjør den litt bedre, eller du fikler på den burgeren og gjør den 5% mer effektiv, så må du se på systemet. Vi må se på hele verdikjeden, eller det vi bedre kan kalle verdisyklusen. Og så må vi optimalisere både innovasjonene og rammebetingelsene, slik at denne veksten må akselerere ut av koronakrisen. Så da er det jo, du nevnte dette med transport. Hvis du ser på for eksempel fossil energi som der først skal pumpes opp, så skal den fraktes til et raffineri, og så skal den videre til en bensinstasjon, så skal man kjøre dit med en bil og så fylle, og så videre, og så videre. Og når man har gjort den prosessen, så har man forflyttet en bil, men man har brukt opp en ressurs som er brukt opp for bestandig. Og av bensin har man da bare klart å bruke noen få prosent egentlig av energien. Så det er den tankegangen du skal prøve å få befolkningen til å være med på, da, at det er sløsing, at det finnes mer effektive måter å gjøre ting på. Ja, og innenfor byggsektoren så er det fortsatt sånn at europeiske bygg bruker typisk 200 kWh per kvadratmeter per år, mens moderne passivhusstandardbygg bruker kanskje 0 eller 20 kWh per kvadratkilometer, slik at kvadratmeter, slik at det er også der mulig å ha en 90% forbedring i drift, men også på byggematerialer. De fleste byggematerialer blir jo bare kastet etter at de har vært i bruk en kort eller lengre stund, i stedet for at de kan gå inn igjen og skape verdier på nytt og på nytt. Og heldigvis er ikke det bare jeg som driver på med dette, men hele EU har nå satt opp at dette her skal drives frem, og hele Green New Deal og sirkulære økonomipakken der kommer nå rullende utover Norge også ganske snart, så fort vi kommer ut av det verste slumpen av krisen. Men dette er jo, man går spennende tider i møte her. Dette er jo positivt. Kjempepositivt, veldig gøy. Og det vi da også kanskje trenger for å akselerere det her på en konstruktiv måte, det er at vi setter oss litt hårette mål, også i Norge, ikke bare i Europa. Så en ny tradisjon nå innenfor økonomisk innovasjonsforskning fokuserer på det her da med missions, særlig inspirert av professor Marianne Mazzucato. Og forskningsrådet i Norge har oversatt dette med samfunnsoppdrag. Jeg foretrekker begrepet håret til mål. Og der finnes det da muligheter for at vi på en vitenskapsbasert måte, vi vet hvor vi bør være i 2030 i forhold til klima og utslipp. Vi vet hvor vi bør være i forhold til naturkapital og biodiversitet. Så det, og vi vet også i forhold til ressursbruken hvor mye vi må kutte for at vi kan være på de bærekraftige pathways, har det blitt på godt norsk, banene. Og da kunne vi foreslå en lang rekke sånne hårette mål, eller missions da, for at vi kunne komme i gang med å gjøre noe konkret i Norge. For eksempel litt her med å doble volym av bærekraftig oppdrett, eller vi kunne si at 50-100 terawattimer med havvind innen 2030. Det handler ikke om å plukke vinnere, det handler om å sette et bilde av hvor vi skal, og så innrette et samfunnsoppdrag der du kombinerer
forskningsmidler, innovasjonsmidler, stimuluspakker og skattepakker og offentlige innkjøp, på en sånn måte at alle de virkemidlene trekker mot det hårette målet i 2030. Så er det jo sånn at, at politikere de trenger å få hjelp til å finne god politikk her nå, fordi at det er ufattelig mange organisasjoner med lang historikk og stor tyngde som presser på for å bevare ting som de har vært, eller skal jeg si, fortsette som før. Det er ikke bare lett å være politiker i disse dager heller. Så hvordan ser du for deg dette med motkreftene til den politikken eller den endringen du foreslår? Ja, i usikre tider så er jo psykologien alltid sånn at vi ønsker å komme tilbake til det som er trygt, det vi kjenner, det vi vet. Mange lengter tilbake til normalen, som er en normal som kanskje aldri kommer helt tilbake til sånn som det var, hvis du definerer normalen ut fra sånn som det var. Så vil det alltid være slik at de gamle næringene har best data på fortiden. Mens de nye næringene vil være avhengige av læringskurve, kostnadskutt, effektivisering og nye innovasjoner for å virkelig få til de store gjennomslagene. Det er derfor det er dette med mot og vilje til å bruke hele verktøyskassa er helt avgjørende, men det er også en fantastisk mulighet. Nå som vi ser hvor mye vi klarte å gjøre med omstilling under korona, så vil jo på en måte de omstillingene som klimakrisen egentlig bare være en flaubris i forhold til. Vi skal ikke låse ned alle husholdninger i Norge og stenge alle skoler. Vi skal gjøre helt motsatte. Vi skal få aktivitetsnivå opp, men på en mye bedre måte. Da er det 4-5 store områder i den verktøyskassa som kan brukes. Det første er at vi må begynne å skifte skattene fra jobb, arbeidsplasser og inntekt til at vi skatter ressursforbruket. Så det når regjeringen sier at de skal holde fast på 5% av CO2-avgiftsøkning, så er det jo høye ramaskrik fra olje- og gassnæringen om at det er alt helt feil. Men, og det er fra det nivået som kvoteprisen var på før koronakrisen slo til. Jeg vil heller si at man burde øke den fra 5% til 7%. Og så heller kompensere slik at det blir provenynøytralt ved å ta bort avgifter på arbeidsgiversiden. Så skifte i skattesystemet, det er den første store boksen, fra jobb og inntekt til ressursbruk. Det andre det er bare litt hardere klypa på produsentansvar. Vi så jo hvordan de gikk med frem til returplasten, at den havna på avveie og sånn. Så det å være i forkant her, for EU kommer til å stramme inn på produsentansvar, og det har de tydelig varslet i denne action plan for sirkulær økonomi, at alle produsenter kommer til å ha et større ansvar for de produktene de sender ut i markedet, at det er en plan for hvordan de kan tas tilbake igjen, skape verdi på nye måter før de får klippes ut. Så skatt, produsentansvar, og så er det det som Conny var inne på med offentlig innkjøp. Kan ikke si det så enkelt som at hvis ikke det kan gjenbrukes eller har en etterbruksverdi, så bør ikke det offentlige kjøpe det. Så at sirkularitet blir da et absolutt krav i offentlig innkjøp, som er en måte å vekte miljøet på, det kan man strammes opp i. Og så er det det som forskningsrådet nå også står klar til, nemlig å trappe opp forskning, innovasjon og tilskudd for å få det grønne skiftet raskere rullet ut. Og da er en kombo for eksempel av å fylle opp i en kasse etter at Equinor raner den for tampen, slik at alle husholdningene kan fortsatt få tilskudd til energieffektivisering, varmepumpe, solceller på taket. Der er det masse jobber som er klar til å gå på i morgen, så fort de tilskuddsnivåene kommer opp igjen i Enova. Bare hold litt der, Espen. Jeg har et spørsmål til å stille deg, men jeg vil bare be stortingsrepresentantene Eigil Knutsen og Lene Westgaard-Halle om dere bare kan koble dere på nå. For mye av det som Per Espen Stoknes sier her nå er jo ting jeg har lyst til å ta opp med dere også, så om dere er klare om litt, så er det prima. Men Per Espen, du nevnte dette med blant annet å få opp solceller på taket. For vi må jo sikre at det finnes jobber som også gir verdier, og som på sikt på en måte genererer det verdier som man taper i oljenæringen i Norge etter hvert, eller? Som man får mindre av da. Så da nevnte du dette med solceller, og du nevnte med havvind, du nevnte dette med å doble den bærekraftige oppdretten, og mye, mye mer. Så du tror rett og slett at det finnes nok jobber innenfor det du kaller grønn vekst, til å kompensere for at man mister jobber i det fossile? Dette har vi tenkt mye på, og
Det ikke sånn at alle fossile jobber skal bli nye i morgen. Heller snarere er det sånn at dette er en gradvis utfasing over de neste 20 årene. Hvis du tenker at det 150 000 i næringen i dag, så hvis du da tar ca. 8 000 da, hvert 10 år, så har du jo måttet fase ut alle sammen. Så vi snakker om egentlig 5-6 000 personer per år, som da må etter- og videreutdannes og få nye stillinger i den størrelsesorden, 5-10 000. Og det man da vil ha på plass, det er jo da kanskje offentlige store innkjøp, for eksempel at det offentlige bestiller CCS-anlegg, man bestiller hydrogenanlegg, man bestiller utslippsfri skipsfart. Slik at når ordrebøkene fra oljearbeidene er ferdig med å tappes ut, så er det allerede bestillinger på plass for den nye grønne infrastrukturen som vi vet vi trenger på et vitenskapelig grunnlag. Vi kan også legge på det å bruke biomarine ressurser mye bedre, altså mange doble volymer av produksjon av oppdrettsfôr i Norge. Det kan si at vi skulle være helt sojafri innen 2030. Slik at produksjon av dyrefôr i Norge med landbaserte og marine ressurser skalerer et raskt nok opp til at vi kan fase helt ut soja-produksjonen. Og i alt det her så har vi masse kompetanse hos de flotte folka i oljenæringen. Så fort, vi så jo det under forrige oljekrise, hvor raskt mange av underleverandørene klarte å hive seg rundt og bli gode leverandører på andre sektorer og vinne markedsandeler. Så når vi da er tydelige på en sånn hårette mål, dit skal vi, her er virkemidler, her er bestillingene, så er jeg sikker på at vi vil se en fantastisk oppsving i grønne innovasjoner innenfor de marine, maritime og landbaserte energisektorene som står klare for å trappe opp. Så det er mye rett og slett man kan gå i gang med her nå, men takk skal du ha, Per Espen Stoknes. Nå ser jeg at Egil Knudsen, som sitter på Stortinget for Arbeiderpartiet fra Hordaland, og Lene Westgaard Halle, som da sitter på Stortinget for det som før heter Vestfold, og for Høyre. Da begynner jeg med deg, Egil Knudsen, for vi må også se dette litt fra et politisk perspektiv. Kan vi benytte koronakrisen til å øke tempoet i energiomstillingen? Da spør jeg deg, Egil Knudsen, hvordan kan man utnytte, man skal liksom aldri la en god krise gå til spille, som noen sier det litt flåsete, men hvordan kan man utnytte denne situasjonen til å gjøre noe bra for fremtiden? Egil Knudsen. Det første og det helt enkle er jo at vi som sitter i finanskomiteen og økonomer og sånt, pleier jo å holde veldig igjen på pengebruk til vanlig. Nå er jo den generelle oppfatningen at det er mye farligere å bruke for lite penger på omstilling og motkonjunkturtiltak enn å bruke for mye. Så det kommer til økt offentlig pengebruk, og man sikrer at de pengene blir brukt til ting som både gir avkastning på sikt, altså eksportinntekter og arbeidsplasser, men også oppnår de viktigste målene vi skal oppnå, og klimamålene er jo øverst. Og så må vi jo være klar over at det er jo mange kriser på en gang som rammer landet vårt nå. Det er jo, en ting er jo de kortsiktige nedstengingstiltakene, men det er jo også en krise i leverandørindustrien, i tungindustrien, i reiselivet og så videre. Så for hver av disse sektorene så må vi jo gå inn og lage krisepakker som får de opp på beina, men som får de opp på beina på en annen måte enn før krisen. Jeg tror hverken oljebransjen eller reiselivet, for å ta to eksempler, kommer til å se like ut når vi kommer på utsiden av denne krisen. Regjeringen kommer i slutten av mai med en tiltakspakke for grønn omstilling. I Arbeiderpartiet kan dere finne sammen, dere er jo vanligvis et styringsparti som ofte har funnet sammen med Høyre i perioder der man har trengt et stort og solidt flertall. Går det an å se for seg at man kan finne sammen om å lage en tiltakspakke som er robust og som bidrar til varige grønne endringer med grønn vekst? Det er sikkert mulig. Det er vanskelig å si hva som skal skje om 3-4 uker i Stortinget, fordi at ting skjer så fort nå. Og nå har vi først og fremst blikket vendt mot neste uke når revidert nasjonalbudsjett kommer, og forslag til endringer i oljeskatteregimet. Men mange av tingene som regjeringen kommer med i månedsskiftet er det jo Stortinget som har bedt om i forhandlinger hvor Arbeiderpartiet har vært med.
hvor vi har bedt om økte midler, finansieringsmodeller til grønn skipsfart, og ja, flere andre omstillingspakker da, for industrien. Så det er enkelt av de elementene kommer vi sikkert til å være med på, og så er det ikke sikkert vi blir med på totaliteten, for det er nå en gang en høyre regjering, og det er jo ofte enighet om målene vi skal nå, men det er litt ulike virkemidler også. En ting til der, før vi lar Lene Vestgaard Halle fra Høyre slippe til. Dette med koronakrisen kommer til å koste mye, og kan også føre til at man etter hvert må se for seg strammere offentlige budsjetter. Kan vi være sikre på at for eksempel elbilstøtten vil overleve koronakrisen? Nei, men det ikke på grunn av koronakrisen, det på grunn av at elbilstøtten ville blitt endret de neste årene uansett. Den vil ikke ligge helt fast i uendelig tid. I Arbeiderpartiet så har vi foreslått at de dyreste elbilene skal betale litt moms på det som er over 600 000 for eksempel. Og det er jo fordi vi ser at nå klimapolitikken griper inn under hvert eneste politikkområde, og da må vi også sørge for at den blir rettferdig og om mulig omfordelende. Så helt den kommer nok ikke til å bestå, men at det må være en stor forskjell i kjøp og bruk på elbil versus fossilbil i mange år fremover til, det er helt sikkert, men det er nok ikke på akkurat elbiler at Arbeiderpartiet kommer til å sette inn de største skatteskjerpelsene. Det er flere andre ting som store inntekter og store formuer og sånt som kan bidra mer enn i dag. Det kan vi gjøre mer om etterpå, men da har vi deg med, Lene Vestgaard Halle. Du sitter hjemme i Vestfold, gjør du ikke det? Det stemmer. Ja, tipp topp. Det er en av dere som har på litt ekstra lyd, som gjør at det blir litt ekko her, men om dere har øreklokker, så er det kanskje det beste hvis man skal få litt bedre lyd, men det går fint. Ja, det går bra. Tror du, er det mulig for Norge å benytte denne koronakrisen til å øke tempoet i energiomstillingen? Hva tror du? Ja, jeg tror jo det. For jeg tror jo de siste ukene har vært en realitetsorientering for veldig mange. Kanskje særlig i oljebransjen, for det var jo veldig mye som traff dem samtidig. Altså korona er jo en ting, men så var det jo OPEC som kom vel noen sekunder før. Så jeg tror nok at veldig mange i den bransjen har fått ristet buret litt sånn ordentlig. Og så er det jo bra for oss politikere å se det at oljefondet har jo gjort at vi kan leve en stund og kan klare oss i kriser. Altså vi har en veldig robust økonomi, og det er fint. Men oljen kommer til å bli mindre viktig fremover, og det tror jeg både vi politikere er nødt til å ta inn over oss. Velgerne må i større grad skille mellom oljefondet og oljeinntektene, fordi i fremtiden så kommer inntektene til å bli lavere. Det må du forklare oss, Lene. Hva mente du nå? Nei, altså, jeg opplever jo at når vi har politiske diskusjoner, så er det veldig ofte en sånn, ja, men vi har jo oljefondet, vi kommer alltid til å være rike. Men oljefondet, altså pensjonsfondet, er jo noe helt annet enn oljeinntektene. Og i mange av de politiske diskusjonene så blandes eller det sauses litt sammen. Og så tenker man at, ja, vi trenger ikke gjøre så veldig mye, for vi har jo dette oljefondet. Men det er jo ikke det vi diskuterer. Vi diskuterer jo fremtiden, hvordan vi skal bygge økonomien vår fremover. Fordi ja, vi har oljefondet. Og ja, det er viktig når det er kriser. Det er jo nettopp sånn som dette her vi har bygd opp oljefondet for. Men fremover så kommer jo ikke de inntektene til å være i nærheten på samme nivå som det vi har sett så langt. Så oljebransjen kommer til å bli mindre viktig, enten vi vil eller ikke. Og det har ikke noe med politisk ståsted å gjøre. Det er bare en realitet vi er nødt til å forholde oss til. Og det tror jeg nok hadde skjedd uavhengig av koronakrisen, men jeg tror koronakrisen har forsterket det, den har tydeliggjort det i veldig stor grad. Og så er det jo det at vi fortsatt skal være et nullutslippssamfunn i Norge i 2050. Det har jo ikke endret seg. Så vi skal jo fortsatt dit, og vi skal jo fortsatt ta de grepene vi trenger å ta for å komme dit, og det må vi jo gjøre. Og jeg tror jo sånn sett at koronakrisen kanskje har gjort at vi har skjønt det på en helt annen måte. Men det jeg kanskje synes er mest interessant, og som i hvert fall noen på høyre siden ofte har prøvd å løfte, det er det med at vi trenger økonomisk vekst for å få til det grønne skiftet. Vi kan på en måte ikke, hvis vi ser rundt oss nå, da, så ser vi hva stopp i økonomisk vekst betyr. Det betyr at folk ikke har jobb, det betyr at folk ikke har inntekt, det betyr høy arbeidsledighet. Altså, det er en sånn brutal måte å omstille på,
som vi jo, vi trenger jo ikke gjøre det på den måten. Altså vi må klare å forene det med økonomisk vekst og utslippskutt. Og derfor ble jeg veldig glad når Per Espen sa, skrev det til og med ned her med sånn der hjerte rundt. Hvordan skrev mer vekst, mindre sløsing. Det likte jeg veldig godt. Det var et veldig sånn godt begrep og en god beskrivelse på hvordan vi er nødt til å gjøre ting da. Så tror jeg jo vi da, også som Egil var inne på mot slutten av måneden, jeg tror veldig på at Høyre og Arbeiderpartiet blir enige. Jeg håper på et bredest mulig flertall, for jeg tror det har vært nøkkelen til at vi har lykkes så godt da, i håndteringen av korona. Det at vi har stått veldig sammen. Jeg tror vi er nødt til å satse videre på forskning og utvikling, fordi dette dreier seg jo om å skape denne omstillingen eller restarten på litt lang tid. Jeg tror vi er nødt til å satse på de maritime næringene. Grønn skipsfart kommer til å bli veldig viktig. Vi er nødt til å styrke et nå. Vi må satse på hydrogen, og det må komme penger med det. Vi er nødt til å satse på sirkulær økonomi. Så det er på en måte litt sånn den grunnleggende oppskriften jeg håper enighet om i mai. Nå begynner du å hakke litt, sånn at jeg prøver å gå videre til Egil Knutsen, og så kan vi komme tilbake til deg, Lene, når linjen er blitt litt bedre. Egil Knutsen, som vi vet så har det nye i form av solenergi, gründerbedrifter og ny innovasjon, de har ikke sine egne veletablerte og innarbeidede lobbyorganisasjoner. Hvilke støtteordninger, altså de som de trenger rett og slett litt ekstra drahjelp, og hvilke støtteordninger trengs for eksempel for å få fram da gründerbedrifter som da ikke har en stor interesseorganisasjon i ryggen. Og hvordan kan Enova og Innovasjon Norge og andre hjelpe til for å få fram det nye? Ja, det er jo et veldig stort tema, så kunne det vært et eget tema for et eget frokostmøte. Men det er jo iverksatt en gjennomgang av virkemiddelapparatet som har vært veldig stort og forvirrende for mange og vanskelig å bruke for disse nye bedriftene som ikke har det store apparatet som de større bedriftene til å gå gjennom de offentlige virkemidlene. Og så har en jo veldig stor politisk støtte for de nye bedriftene, men det er jo en realitet i Norge at vi er ganske gode på startups, på å starte nye bedrifter, men vi er ikke så gode på scale-ups og få de oppstartsbedriftene større og få de til å eksportere til utlandet. Så det er jo kanskje der vi må sette inn virkemidlene. Og jeg mener jo at et godt virkemiddel for å få opp små og mellomstore lokale bedrifter er, og dette høres litt hørt ut, men det er rett og slett Kommune-Norge. For eksempel så kan Kommune-Norge bidra til at vi får mye mer solceller og fornybar energi utrullet i norske kommuner. Andre smarte energiløsninger som blir brukt, særlig i de store byene som bruker lokale nye firmaer og nye firmaer som er i vekst. Så snakket jeg faktisk med en hel gjeng med oppstartsbedrifter i Bergen i går, og de har jo oppdrag, og de er jo i vekst. Men det de er redd for er jo at det er jo fullstendig stopp over sommeren. Så jeg tror liksom ikke den krisepakken som kommer i månedsskiftet mai-juni er langt fra den siste, så det må komme flere pakker. Og så er det jo en realitet da, at denne krisen kommer til å føre til at noen bedrifter går konkurs. Det går jo alltid bedrifter konkurs i Norge i en vanlig situasjon. Det vi må prøve å innrette politikken på er jo at de ellers levedyktige bedriftene vil komme seg gjennom dette. Men det er sikkert noen av de også som ikke vil klare seg. Men det er jo derfor det er så viktig at vi klarer å få til krisepakker som får opp etterspørselen etter det de leverer, men også treffer på de målene vi skal nå i etterkant av krisen. Og der tror jeg nok med politikere, som sagt, er enige om målene, men virkemidlene kommer nok ikke alltid til å være helt samsvarende. Men jeg tror som Lena at det er mye vi kan snakke om i den krisepakken som kommer i mai. Men det er mye av dette du nevner nå som har vært snakket om i mange år egentlig, men det snakkes veldig mye mer om det nå, og det synes jeg er ganske løfterikt. Det gjelder for eksempel havvind, det gjelder grønn skipsfart, det gjelder hydrogen, det gjelder å rulle ut solceller, og sånn at spørsmålet er jo om, siden pengene har alltid en alternativ anvendelse, da, kan det tenke seg at man nå kan se for seg at man for eksempel strammer inn etter hvert på oljeskattregime, at man gjør andre ting og setter inn støtet
og hjelpe til det man skal ha mer av i fremtiden, og ikke mindre. Hva tror du, Egil Knutsen? Ja, nå skal vi jo først behandle for så vidt lettelser i oljeskatteregimet. Ja, så det kan du også kommentere. Så det blir jo spennende. Det er spennende tid å sitte i finanskomiteen og energi- og miljøkomiteen og ja, på Stortinget generelt. Men det som er viktig med oljeskatteregimet nå, er jo at oljeinvesteringene var på vei nedover før korona. Det var også Lene inne på. Altså, det var liksom beregninger på de neste årene, hvor de hvert år skulle synke med mellom 5-15% oljeinvesteringene ned hvert år. Det som skjer nå er jo at de dropper ned, om ikke mot null, men som veldig drastisk nedover. Og da tar vi knekken på leverandørindustrien vår, på verftene våre, som skal levere mye av teknologien og kompetansen videre. Så at vi må se på oljeskatteregimet på kort sikt, det skal Arbeiderpartiet være med på neste uke, og så skal vi være med på å ramme det inn, sånn at det også gir investeringer i utslippsreduserende tiltak, sånn som elektrifisering, for eksempel. Men det var jo dette Connie Hedegaard var opptatt av. Hun sa jo det at man må også stille betingelser til de som får de svære og største pakkene, da. Ja, og det kommer nok til å være Arbeiderpartiets hovedprioritet i forhandlingene om oljeskatteregimet som kommer neste uke. Jeg vil jo si at det er veldig bra at Finansdepartementet foreslo å redusere friinntekten, som ikke var foreslått fra oljebransjen selv, fordi at det reduserer også risikoen fremover. Så det er et bra utgangspunkt, og så må vi ramme det inn. Men jeg tror, for å være ærlig, at det er for tidlig akkurat i den alvorlige situasjonen industrien står i nå til å diskutere og stramme inn oljeskatteregimet. Det tror jeg. Samtidig så har jeg i hvert fall brukt min stemme på å advare folk i fagbevegelse og i industrien på at det som skjer nå fort kan gi en rekyl på andre sider. Det kan føre til krav om enda større innstramninger når vi kommer ut av denne oljekrisen. Det har på en måte ikke Arbeiderpartiet i sitt program, men det er jo sånn at staten tar en ganske stor risiko, og da må vi diskutere det her med friinntekter og avkastningskrav, som vi får en veldig god anledning til i Stortinget nå, og da kan vi jo prøve å tenke litt lenger frem i tid. Vi skal ta et kurs i oljeskatteregimet på en klimafrokost som vi ikke veldig lenge tenker, for her, dette kommer til å bli mye snakk om, og det hadde vært veldig kjekt om flere hadde satt seg inn i detaljene her. Men Lene Westgaard-Halle, jeg synes jo det var ganske signaler fra den godeste Egil Knutsen her i retning av det som regjeringen har foreslått når det gjelder den såkalte tiltakspakken for oljenæringen. Da, hvordan vurderer du dette? Nei, det er jo... Nå har jeg ekko, tror jeg. Du har litt ekko, men det klarer meg fint. Jeg sitter på internett på bygda. Ja, men dere må legge inn ordentlige kabler og ordentlig nett og sånt, eller også til bygda, vet du. Ja, det var det. Går det fint for deg, eller? For jeg hører veldig ekko. Vi kan jo prøve, men så du kan godt bare kommentere på det Egil Knutsen snakket om nå, om dette om å finne sammen om det forslaget fra regjeringen, som går ut på da å gi... Sånn som jeg definerer det da, at man gir oljenæringen ekstra risikokapital som staten tar da. Staten tar mer risiko med de kommende investeringene i ny oljenæring hvis Stortinget vedtar det forslaget som er kommet fra regjeringen. Men man strammer også inn på et av de andre godene som ligger i oljeskatteregimen i dag, nemlig friinntekten. Så her er det litt gi og ta. Hvordan ser du på dette? Ja. Det er jo ganske stor forskjell på kort sikt og lang sikt. Jeg tror at på kort sikt så er det riktig med skattelette til oljebransjen. Altså vi gir jo dette til alle bransjer. Så det er på en måte den situasjonen vi er i. På lang sikt så tror jeg vi får en diskusjon om oljeskatteregimen som blir veldig spennende. Hva er et tips på lyden her? Det var så bra. Men det som er, jeg må bare skyte inn, hvis vi går på med lyden, Lene, så vil jeg bare skyte inn dette med at nå er jo partiene, både Arbeiderpartiet, Høyre og alle partiene, inne i en utrolig interessant fase, fordi man skal lage nytt program for kommende stortingsvalg. Og da gjelder det jo på en måte at man ramler ned på den rette, på det rette for det programmet som da skal gjelde i 4 nye år.
Så hvis man ser for seg at man skjønner at ikke oljenæringen kan, at man må gjøre noe for oljenæringen nå, det som dere nå har foreslått fra regjeringen, men at man har en veldig god anledning nå i forbindelse med programarbeidet til å tenke at nå er det fremtiden som gjelder, og ikke bare akutt nødhjelp. Hvordan vurderer du det? Først skal jeg prøve å fikse den skiden her. Men da spør jeg Egil Knutsen litt. Jeg går videre på Egil Knutsen. Det går fint. Sånn. Det bedre nå? Ja. Ja. Ok, nei, jeg tror... Vi får bare gå videre til Egil Knutsen, og så kan du se om du får det til i mellom. Hvis ikke, så tar vi et ekstra intervju med deg senere og legger det ut på nettet vår. En ting til deg, Egil Knutsen. En ting er enkelttiltak som kan redusere utslipp innen for eksempel privatbilisme og flytrafikk, og fordi man kjører mye mindre nå i de koronatidene. Men hva med de mer kompliserte endringene som krever store investeringer og stor omstilling gjennom en hel verdikjede? Inkludert sluttbruker som transport til havs mellom kontinenter, i flytransport og i industrien. Hva kan dere gjøre nå for dette i tilknytning til krisepakkene? Nei, da har jeg lyst til å komme med tre eksempler, og de går litt over i hverandre, men det første er jo grønn skipsfart. Hører du meg? Ja, kan du konkretisere hva du mener med grønn skipsfart? Nei, altså vi har jo bedt om å doble pengesummen i den strategien for grønn skipsfart, og at regjeringen skal komme tilbake nå med en finansieringsmodell for grønn skipsfart. For et av problemene er jo at rederiene bytter ikke ut de gamle båtene sine. De går helt greit fortsatt, men forurenser veldig mye. Ta nærskipsflåten som går langs norskekysten, gjennomsnittsalderen på den er over 30 år gammel. Og det lønner seg rett og slett ikke for rederiene å bytte ut disse båtene eller bygge de om. Så det må vi få til løsninger på. Men så henger jo dette sammen da, med etterspørselen også i markedet. I fjor så for eksempel så var det et stort anbud fra et av de største selskapene i Norge som hadde anbud på skipstransport i Norge. Og miljø og klima var vekta 5%. Og det er jo klart at når det ikke etterspørres i markedet, så får du heller ikke dette i gang. Så der tror jeg også på en aktiv næringspolitikk da, at vi får med næringslivet på å stille krav om klimaløsninger. Det er på vei, men det går veldig sakte. Og så er det jo dette vi kjenner til med karbonfangst og lagring. Det er jo og bruk for så vidt av karbon. Det er jo i navnet en verdikjede som vi må få opp og gå. Det rammer fremskyndet investeringsbeslutningen til statsbudsjettet. Så vi ga regjeringen over sommeren på det. For det er stort, og det er mye penger, og det er mye kvalitetssikring som skal gjennomføres. Og så er det hydrogen. Der er det veldig store og spennende prosjekter på gang. Jeg kan mest om de som skjer på Vestlandet i regi av BKK, Tysir i Odda og så videre. Men der også er det veldig mye spennende på gang. Hvor man kan få til hele verdikjeder, for eksempel å bruke hydrogen i industriproduksjonen i Odda, som bare som vil redusere utslippene med 90% fra et av de store punktutslippene i Norge. Ja. Men her var det mye spennende, så nå gjelder det at dere faller ned på den rette siden her, når pengene skal kanaliseres, både nå denne våren og også til høsten, når det kommer krav om mer nødhjelp. Lene Vestgaard Halle, vi gjør det sånn at jeg tar et intervju med deg senere og legger det ut på hjemmesiden vår og på Facebook, sånn at vi kan få dine svar på de spørsmålene som ikke du nå kom innom. Så får vi med det også. Så tror jeg vi bare går rett på Astrid Villa Hoem, som er med fra AUF her nå, og så avslutter vi denne klimafokusen med Anders Bjartnes sitt blikk på verden. Da kommer vi til å gå 5 minutter over tida, men siden vi har brukt 5 minutter ekstra herfra på å få til det tekniske, så tenker jeg da at vi prøver å bare la det bli sånn. Så tusen takk til Egil, og tusen takk til Lene, som sleit med lyden, men vi holder kontakten og får et intervju på med deg senere. Der har vi Astrid Villa Hoem. Kan du høre oss? Ja, hører dere godt. Ja, tipp-topp. Du er nestleder i AUF, og vi vil gjerne ha med en representant for ungdomsgenerasjonen her i dag til å reflektere litt over dette med spørsmål om grønn omstart etter koronakrisen. Fordi man har en stor pengesekk som skal fordeles, man har mye nødhjelp som skal gis, og hvordan skal man få de pengene i den rette leia da? Og så har vi hørt at Connie Hedegaard og en rekke andre har etterlyst konkrete, solide grep for å bruke denne krisen bra. Hvordan ligger det an i Norge
hittil, synes du? Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så føler jeg at vi ligger litt dårligere an enn vi gjorde før koronaepidemien startet, før koronapandemien startet. Jeg synes vi snakker annerledes om oljeskatteregimet enn vi gjorde rett før. Da var det ganske diskusjoner om å stramme inn, og det diskusjoner om man skal gi enda mer. Og mange av krisetiltakene som satt inn både klimafientlige og omstillingsfientlige, sånn som at man har gitt olje- og gassindustrien svære skatteutsettelser på 100 milliarder kroner. Så det jeg litt bekymret for. Og så jeg også bekymret for at hele debatten og retningen går litt i feil retning. At flere og flere snakker også om at man trenger en næringsnøytral næringspolitikk, når det vi egentlig trenger en aktiv næringspolitikk som peker ut hva vi skal leve av i fremtiden, hva som skal være Norges satsningsområde om 10, 20, 30 år. Så på ene siden så er jeg litt negativ. Mens på andre siden så øyner man jo også et ganske stort håp i det at koronapandemien viser oss at vi er jo ikke noe herre over naturen, vi lever i takt med naturen. Jeg tror det er en positivitet i de bildene man får egentlig litt rundt fra hele verden om at man ser ting man ikke har sett på lenge, at det er med på en bidrag, at det her kan vi faktisk få til da. At det er faktisk mulig å få til, vi må bare sette inn de tiltakene som trengs. Men du var inne på dette med oljeskatt, som har vært et hett tema de siste ukene. Og hva mener dere i AUF at regjeringen da må gjøre nå i disse tidene som oljenæringen ber om nødhjelp? Altså det helt klart... Man nødt til å gjøre ting for å holde folk i jobb, også i oljeindustrien, og ikke kaste folk for raskt ut av oljeindustrien, men man må starte den omstillingen. For utfordringen er hvis man ikke klarer å få til den omstillingen når vi allerede er i en krisesituasjon. Det er noe vi må starte å omstille de kloke hodene som jobber i olje- og gassindustrien til å kunne jobbe som brønnteknikker, for eksempel, til å kunne jobbe inn i den grønne skiftet. Og da tror jeg det er helt feil retning å skulle gi enda flere fordeler til en næring som allerede før koronapandemien gikk nedover, og de pengene må vi bruke på den fremtiden som kommer, og ikke på den fremtiden som har vært, og vi skal bruke ganske mange millioner, milliarder kroner av det som egentlig er fremtiden sine generasjoner og sine penger, og da vi nødt til å bruke dem riktig, og jeg redd for at hvis vi nå bruker alt for mye i for eksempel oljeindustrien, så vil vi ikke klare den omstillingen, vi vil holde liv i ulønnsomme felt, for eksempel. Det kan jo da resultere i sløsing, rett og slett, hvis man investerer i et oljefelt som har lang ledetid. Det vil si at det tar lang tid fra man investerer til man får de penger igjen. Spesielt er det sånn i oljenæringen. Da kan jo det også, man risikerer sløsing. Men så er det jo sånn, det er så rart å tenke på egentlig, men i 2050 så er jo folk som er 20 år i dag, da er de bare 50 år. Så når de er 50 år, du er jo 25 år, Astrid. I 2050 så er du 55 år da, og det betyr simpelt hen at da skal Norge være i null. Og det viser også at man ikke har så god tid som man kan få inntrykk av når folk snakker om hva som skal gjøres. For mange politikere snakker om at noe skal gjøres, men ikke akkurat nå. Hva tenker du om politikergenerasjonen som styrer og steller på Stortinget i dag? Har de sett hvor mye det haster dette her? Jeg tror mange er klar over hvor mye det haster, men at det mangler litt på at tiltakene faktisk settes inn, at vi gjør de kuttene som er nødvendige. Altså vi vet at vi skal kutte halvparten av verdens klimagassutslipp i det tiåret vi lever i nå, og det tiåret vi står overfor nå, det kommer jo generasjoner etter oss til å dømme oss for om vi har taklet eller ikke. Og jeg tror av og til så er det litt vanskelig å ta innover seg, egentlig som menneske, da, at man lever i at historia skrives, og akkurat nå der vi sitter nå, så kommer man til å snakke om i 2030, i 2040, i 2050, hvordan håndterte man den her muligheten man hadde til å faktisk omstille seg, til å få en grønn omstart, til å pøse inn penger, bygge opp grønn industri i Norge, klarte man det eller klarte man det ikke? Og da tror jeg de aller fleste har lyst til at våre barnebarn og mine barn skal lære på skolen at det klarte vi. Men da er vi også nødt til å gjøre de tiltakene som trengs. Vi er nødt til å klare å omstille oss til grønt. Vi er nødt til å klare det uten at ulikheten øker for mye. Og det har vi egentlig ganske kort tid på oss. Men jeg tror det er mulig, og jeg er liksom positiv for fremtiden. Men samtidig så krever det bare at man er tøff nok til å gjøre en del prioriteringer og tiltak som kanskje var annerledes enn sånn som vi gjorde det før koronapandemien. Argumentasjonen og retorikken har jo ofte vært at man må fortsette med å pumpe opp olje, fordi det gir så veldig stor inntekt til statskassa i Norge hvert år.
Og så jo ikke den like gyldig lenger, men man må jo tjene penger, man må jo ha penger inn også. Og når man, og dere på en måte nå sier at det blir ikke så mye fra oljen, og det sier også Finansdepartementet og NHO, det blir ikke like mye derfor. Hvor skal de pengene komme fra? Klarer man å få verdiskaping nok i havvind og i grønn skipsfart, i batteriproduksjon, i solcell, alt dette her? Jeg usikker på om man kommer til å se den samme liksom, massive inntekten fra en enkeltnæring, sånn som man har sett fra oljeindustrien. Det tror jeg ikke. Men hvis vi klarer å bygge opp grønn industri, både på karbonfangst og lagring, på havvind, på elferger, på en del av de naturlige fordelene som også Norge har, så tror jeg det fullt mulig å fortsette å ha inntekter til staten. Men jeg tror også at vi må gjøre andre ting som liksom øker skatten for Norges aller, aller rikeste, og en del sånne ting for å få inn flere inntekter, men at vi har ikke råd til å føre politikk de kommende dagene og ukene og årene i krisepakka som holder potensielt kunstig liv i ulønnsomme felt i oljeindustrien, og som ikke peker ut strategisk hvor vi ønsker å være om 10-20 år. Så det viktigste nå er egentlig å kanskje egentlig når man sitter i en krise og ikke blir alt for redd for så redd at man ikke tør å ta de riktige valgene, da. At man må sette seg ned og tenke sånn, hvor er det vi skal være om 10-20-50 år, for det setter vi egentlig akkurat nå. Så nå synes jeg, Grunne, du avslutter veldig greit, fordi du hørtes akkurat ut som Connie Hedegaard, som var en av de første som startet denne klimafrokosten. Jeg bare nevner i farta at den neste klimafrokosten, som er 4. juni, den skal handle om ammoniak, vår neste mulige grønne store klimaløsning, men det kan vi komme tilbake til. Den er 4. juni, så holder datoen alle mann. Da sier jeg takk til deg, så går vi tilbake til Anders Bjartnes, som skal ta det globale perspektivet. Er du med oss fra Oslo nå, Anders? Da tror jeg du er med oss, Anders Bjartnes fra Oslo, og du er jo redaktør for energi og klima og for utgivelsene til Klimastiftelsen, og du har jo brukt de siste ukene på å følge med på hva som skjer internasjonalt når det gjelder dette med å skulle omstarte økonomien etter koronakrisen. Og der er det mye spennende på gang, så jeg gleder meg til å høre hva du har å fortelle. Det er noen veldig dramatiske endringer som skjer i energimarkedene nå, som er utgangspunktet for denne her lille presentasjonen jeg skal gi. Og jeg tror vi skal starte med noen tall fra det internasjonale energibyrået, fra IEA, som kom i forrige uke, og som viser hvor store endringer de ser for seg i forbruket av kull, gass og olje i år. Og det de spår da, er at oljeforbruket kommer til å falle med 9%. Kullforbruket med 8% og gassforbruket med 5% i år. Samtidig så sier de at, veksten i fornybar energi den vil fortsette også i inneværende år, fordi at det bygges sol- og vindkraftverk som kommer på lufta. Og når de er bygd, så produserer de strøm, og det betyr at fornybarandelen i kraftforsyningen blir høyere enn noen gang tidligere. Så bare Hvis du viser, kan alle se grafen nå, den er med, da ser vi disse her søylene som jo viser da at det er nedgang for kull, olje og gass, og en opptur for fornybar energi. I Europa er dette enda klarere. I april i år så var CO2-utslippene fra kraftproduksjonen i EU ned 39%. Mot i fjor. Mindre kull, mindre gass, mer fornybar energi og selvsagt mindre forbruk på grunn av koronastrengninger. Kraftforbruket det gikk ned ca. 15%. Det var 15% lavere i april i år i Europa enn det var i fjor. Og samlet i det globale bildet så venter IEA en nedgang i CO2-utslippene på 8%. Det betyr at utslippene i 2020 er tilbake på samme nivå som i 2010, altså 10 år tilbake. Men så er spørsmålet da om disse her store endringene vi nå ser på grunn av koronakrisen vil vare ved, eller om dette, eller om vi bare får en sånn tilbakegang, eller en retur til situasjonen som vi hadde før krisen, som det har vist seg at det har vært etter mange andre økonomiske nedganger. Og da blir spørsmålet, får vi en grønn omstart, eller får vi en fossil respons? Og her er det mye gode folk nå rundt omkring i verden som ser på dette, og jeg skal vise en graf fra Climate Action Tracker som har laget et notat som de ga ut i forrige uke før den såkalte Petersberg-dialogen i Tyskland. Hvis dere ser på denne grafen her, så ser dere hvordan de har beregnet hva slags
utfall vi kan få framover avhengig av den politikken som som føres. Hvis vi får en fossil respons, så mener de at vi kan få økte utslipp I forhold til en sånn business as usual situasjon som vi hadde foran koronakrisen, og graden av grønnere respons betyr hvor vi vil være hen I 2030. Ser de grønne søylene på den grafen der, så ser dere hvordan en svak, middels og sterk grønn respons vil føre utviklingen fremover. Og det handler om I veldig overordnede termer om å vri investeringene fra fossil energi til forskjellige typer grønne løsninger. Det handler om å gjøre riktige ting, men også om å unngå å gjøre feil ting. Og så kommer det da veldig sterke signaler nå fra toppledere I Europa og fra ledere I internasjonale organisasjoner om at det nå gjelder å få til en ordentlig grønn omstart som har litt ordentlig, som peker I riktig lei da. Det fra FN-sjefen Guterres, fra IEA-sjefen Birol, fra sjefen I det internasjonale pengefondet, fra Angela Merkel, fra EU-kommisjonens leder von der Leyen, og fra Boris Johnson. Det ganske tydelig, jeg vil si entydige signaler, også fra store deler av det europeiske næringslivet. Og det ikke noe tvil om, etter mitt syn, at Europa kommer til å gå denne veien. Rundt omkring I verden bildet mer bruket, Men det kommer positive signaler fra Sør-Korea. Hva som skjer I Kina mer uklart. Der det mye som tyder på at det kan komme en mer svart respons, I hvert fall I første omgang. Og I USA så ser vi jo at Trump opptatt av å støtte oljeindustrien, men hvis Biden vinner valget til høsten, så kan det bli en veldig annen kurs I USA også. Så bildet globalt ikke entydig, men vi må huske på at det har vært en ganske kort periode siden koronakrisen slo ut. Signalene I Europa derimot helt klare. Det kommer til å bli grønne krisepakker I mange land og fra EU fremover. Og så hvis vi da ser litt på hva slags type tiltak som foreslås, så også dette ganske samstemt. Enten det EU-kommisjonen, det IEA-sjefen, internasjonale ekspertgrupper eller hvem det som kommer med råd. Det handler om at politikken må sørge for å levere både på økonomiske og klimamessige mål, altså at den må se etter ting som kan gi sysselsetting og samtidig gi positive såkalte co-benefits. Altså for eksempel at elbiler kutter lokal forurensning eller at støtte til energieffektivisering I kommunale boliger både gir arbeidsplasser I byggebransjen og tar ned energikostnadene for folk med lave inntekter. Dette ting som disse ekspertene peker på. Og hvis vi da kan bare ta oppsummere liksom fem punkter da, som var rådene fra en ekspertgruppe fra og Oxford Universitetet, med blant annet Joseph Stiglitz og Nicholas Stern, så sier de, invester penger I ren infrastruktur, altså fornybar energi, energilagring, hydrogen, modernisering av kraftnett og CCS, karbonfangst. Invester I mer energieffektive bygninger, bedre isolasjon, oppvarming. Invester I opplæring og utdanning av folk. Invester I å restaurere økosystemer og I et mer klimavennlig landbruk og investere I ren forskning og utvikling, altså I det vi kaller for clean R&D. Dette her jo overordnet ting som må tilpasses ulike land og som vil være ulike I ulike deler av verden, men retningen på dette det de anbefaler da i en analyse som de har lagd ved hjelp av og har gjennomført en stor sånn spørreundersøkelse blant eksperter igjen I mange, mange land over hele verden. Så dette peker etter mitt syn I retning av at vi vil komme til å få politikk I mange deler av verden, og I alle fall I Europa, som gir positive tegn med tanke på en grønn omstart. Og avslutningsvis så vil jeg plukke fram et par ting som Fatih Birol, IEA-sjefen, skrev I et innlegg forleden, fordi han har jo holdt på med dette nå I mange år, og
har sett på hvordan krisetiltakene som ble satt i verk etter finanskrisa i for 10 år siden, hvordan det slo ut. Og han skriver at da, altså i 2010 da, så var sol- og vindenergi fortsatt ganske umodne teknologier som trengte støtte og subsidier for å komme i gang. Det ble gitt i Europa, særlig Tyskland. Det ga et veldig løft til to teknologier som da var umodne, men som nå er kommersielt lønnsomme og konkurransedyktige stort sett over hele verden. Og to teknologier som kan ha samme rolle nå, mener Birol, og som trenger tilsvarende drahjelp og støtte fra myndighetene, det er batteriproduksjon, altså produksjon av batterier som kan bidra til å elektrifisere transportsektoren, og det er hydrogen som da kan brukes på mange, i mange sektorer for å få ned utslipp der det er krevende å gjøre det. Og det kan vel da være et hint til Norge avslutningsvis, altså batteriproduksjon og hydrogen, det er teknologier som kan bidra til at vi får en grønn omstart som gir vesentlig lavere utslipp i 2030 enn vi ville hatt uten den politikken og uten krisepakkene i lys av koronakrisen. Men det var jo en veldig fin og konkret avslutning, Anders Bjartnes. Og du holder jo på å skrive et litt notat om akkurat det du snakket om nå, og det gir vi da ut på klimastiftelsen.no. Tusen takk skal du ha. Da setter vi strek for dette webinaret og denne klimafrokosten. Og senere i dag så sender vi jo da ut opptak fra alt det som har blitt sagt der i dag. Hjertelig takk til Kavli-fondet som støtter oss også denne gangen, og som er med oss på laget neste gang, det er 4. juni. Da skal vi ha en ny klimafrokost i Oslo om et tema grønn ammoniak, den nye store klimaløsningen. Og takk til kollegaene mine som har vært med her i dag, og til alle innlederne som har bidratt med kunnskapsdeling og refleksjoner. Og så må jo bare den offentlige samtalen om dette fortsette. Her er man ikke ferdig snakket, men vi har jo begynt å gå inn i en veldig viktig lom, som dreier seg om å få til en grønn omstart. Det er det man trenger nå. Hjertelig takk.